Beklager dårlig lyst, det er kveld nå. I dag skal jeg prøve en ny rett, det som passer inn. Så da skal jeg prøve det. Jeg vet ikke hvordan det smakes, men får på det blir godt. Så, ja. Så her er da ingrediensene, dolmino, pølse og ost. Og så der borte er makaronien på kok. Så må jeg ha litt olje. Sånn. Håper jeg får dette nok pølse. Sikkert litt for mye, jeg vet ikke. Så bruker vi sånn. Makaron ser ut som den er snart ferdig. Sitte på ovnen. Se over og under varme. Ja. Sånn. Sånn. Så er de ferdige. Her har dere Liana på sitt beste. Jeg har brent makaronien. Men det er heldigvis bare litt i bånd. Tusen for mat, det er faktisk veldig godt. Jeg tror det er litt for lite, jeg vet ikke helt. Det ser faktisk veldig godt ut. Vet du om det er for lite, det har jeg faktisk ikke peiling på. Men det er første gang jeg lager det, så da tenker jeg på at ja, ja. Første gang jeg aldri, ja, første gang pleier jeg ikke alltid å være den beste, akkurat. Sånn. Det lukter i hvert fall sinnssykt godt. Så prikken er vi inn. Litt ost. Det var bare en gang. Oi, vet ikke. Jeg er sikker bare sånn. Jeg er solten, da klarer jeg ikke det. Sånn, strammer litt større. Oi, sølig også. Ja, ja. Sånn. Jeg må ikke ta for mye ost, for jeg liker ikke spedet ost. Så jeg liker ikke med for mye ost på. Oi, der søter jeg litt. Så da er denne her i ovnen. Jeg er sykt spent på resultatet. Sannhetens time her. Jeg hadde cola og litt, ja, litt sånn, så nå skal jeg prøve. Det var veldig godt faktisk. Det kan bli en anbefale oss. Oi, det var et hår. Oi, sånn. Jeg ser så litt da. Jeg vet ikke om jeg kommer til å lage mer videoer der... Du ser hvor dårlig lys det er. Ja, nå er det jo kveld da, så det er jo ikke løye da. Det er et dårlig lys. Så hvis jeg skal filme på kvelden, så må jeg skaffe meg et studio-lys. Jeg sier det alltid, men jeg gjør det jo ikke. Men jeg skal gjøre det. Det får være mitt nyttårsforsett. Så
Så da skal jeg kose meg litt med maten, og så får folk ha en fin dag videre. Nå kommer nok ikke kveld, nå kommer nok ut i morgen. Jeg er ikke veldig usikker, enten i kveld eller i morgen. Så snakker vi.